han satt seg ned med en gang og begynner å skrive om den softwaren og se hva han får det til. Ok, reverse thrust kommer. Reverse thrust. Den gjør ikke så glad det går, rett og slett. Ja. På en eller annen måte tror jeg motoren går, men så har du gear her, tror du, Vidar, gear up. Går visual computer? Ja. Du har spurt deg for det, det er ikke noe. Det var ikke noe.